Sist Felicien var i hjemlandet i Afrika, ble det møte og håndhilsing på presidenten. Det ble pressekonferanse, og fans storma flyplassen. Men her i Norge lever han, som de fleste av oss, et helt vanlig liv. Fra sangstjerne med stor kjendisstatus i Burundi i Afrika, Theorid bor på Stjørdal. Felicien Menani lever et dobbeltliv med fans og presidentbesøk på den ene sida, til kursvert og oppvask på den andre. Sangstjerna er født og oppvokst i Burundi, men flykta til Norge på grunn av krig. Nå har han jobbet på Scandic Hell i Stjørdal i over et 10 år. Jeg synes det er bra at jeg har hatt mulighet til å bo her. Jeg trives kjempegodt her, og det er en fin miljø. Hyggelige kolleger, og så hyggelige sjef. Så jeg synes her er det den beste arbeidsplass som er. Kollegaen til Felicien visste ikke at han er en kjent stjerne i hjemlandet før han hadde jobbet på Scandic i flere år. Og det var det en god grunn til. Vanligvis er ikke å snakke om meg. Jeg vil at folk kan få vidt selv uten at jeg fortalte det. Selv om stjerna jobber på Stjørdal, er ikke sangkarrieren over av den grunn. Han drar av og til hjemlandet for å holde konserter, og pengene går til veldedighet. Men når det blir lange perioder med mye jobbing, er det godt å kunne mimres i pausene.